Snake Reigns på Lydarket på P3, titelsporet fra den nye andre langspilleren til Okkultokrati, og da passer det jo kjempebra at halve bandet her nå. Henning og Paul, velkommen. Takk. Eller det sånn, Paul, at du lyder navnet Snake siden kort tid tilbake? Ja, det riktig. Hva grunnen til det? Nei, altså egentlig heter jeg Erik Svarte, og Snake bare fordi jeg The Snake. Ja, du det? Ja, jeg det. Du slangen i det okkulte? Jeg gjør det, sier sleip ting. Ja. Opererer du med et alias, Henning? Ja, det gjør jeg. Black Juice, Black Quisling, Henning Yngel, Tar Black. Ja, en par av de i hvert fall. Kjært barn har tydeligvis veldig mange navn. Som sagt så hørte vi tilsporet fra den nye skiva deres nå. Rimelig mørke saker, den teksten her. Ja, kanskje. For noen. Den føyer seg inn i en større helhet av platta, tematisk, om fortapelse, slutt på kjærlighet, slutt på livet, slutt på cellet, slutt på universet. Om det mulig å forklare, hvor i deg selv går du når du skriver om hvordan alle byer skal overflommes, nyfødte barn druknes, og som du sier, at alt skal opphøre? Det hjelper å være ganske langt nede når man skriver tekster, så utsette seg selv for kjipe ting jo en gjenganger. Ja. Men er den låta her, hvis du kan bruke den som eksempel, sett fra ditt personlige perspektiv, eller er det noe man kunne si? Ja. Så du skriver personlige tekster, er det riktig? Jeg klarer jo å heve meg over det, selvfølgelig. Ja. Gjør det så vagt som mulig. Men tekstmessig så har dere jo skiftet litt fokus fra forrige plate. Hva vil dere si skiller de to? Jeg vil si tekstmessig. Så er det mindre søkende, mer konkret. Og ja, det går jo litt i de samme banene tankemessig. Kanskje bare hørt mer på kjærlighetslåter siden sist. Så det har blitt mørkere av det? Ja, mer kalkulert. Mer mekanisk og mer brains. Mer pop-musikk. Men forandrer tekstene, eller tematikken i tekstene seg dersom musikken blir annerledes? Eller er det tekstene som følger musikken? Vi pratet jo på forhånd hva plata skulle handle om, både i forhold til coveret og hva vi tenkte på. Da gikk vi jo bort fra den originale ideen etter vi hadde spilt inn plata, fordi den ble litt annerledes enn først antatt. Men det er jo selvfølgelig noe vi har et veldig bevisst forhold til. Men jeg vil ikke si at musikken forandrer seg på grunn av tekstene, eller motsatt. Absolutt ikke. Det er liksom, den blir skrevet, og så kommer tekst og vokal etterpå. Ja. Men Paul, jeg vet at du har ment at den nye plata, den er ikke bringebær, den er ikke jordbær, men den er julebrus. Ok. Jeg har mine kilder. Kan du utdype det? Nei, jeg vet ikke, det er jo bare det jeg føler det alltid har vært sånn med alle bandene jeg har spilt i frem til nå, at man har liksom falt mellom to stoler. Sånn, ja. Men den plata her, jeg vet ikke, jeg har ikke bringet meg. Er det julebruskongen kåt? Ja. Neida, den er vel ikke, jeg vet ikke, har jeg sagt det? Ja, kanskje. Du skal få tenke litt på det, ja. Mens vi hører et kutt til fra Snake Reigns. Det er Okkultokrati som på lydarket. Dette er Invisible Lay. Invisible Lay med Okkultokrati fra den nye andre langspilleren deres, Snake Reigns, på lydverket på P3, hvor halve bandet fortsatt er nærværende. Hva har denne låta her med Beatles å gjøre? Den har med Beatles å gjøre at jeg har paid my respect til John Lennon og delvis stjæle She's so heavy riffet og puttet det i introen på den låta her. Aha. Er Beatles viktig for Okkultokrati? Jeg vil si det. For meg er det veldig viktig, så sånn rent musikalt så er det viktig. Personlig for min del så er det ikke viktig i det hele tatt. Nei. Men jeg liker at Paul er veldig opptatt av det. Ja, vi snakket om det under låten her nå, at det dere blir sammenlignet med er jo Venom og Motörhead. Som heller Beatles. Ikke er viktig band for oss, egentlig. Ja, det er ikke det. Nei, overhovedet ikke.
De fleste vil jo sannsynligvis heller tenke at dere har gjeld til metal og punk med musikken deres. Hvordan blir musikken deres tatt imot av de miljøene? Det er både og. Vi har jo gjort det vanskelig for oss selv, så vi faller jo mellom to stoler hele tiden, men samtidig så favner vi også bredt av samme grunner, så det er vanskelig. Det er forskjellige reaksjoner fra dag til dag og kveld til kveld. Men du jobber jo i platbutikk, Henning. Ja. Ja. Er det flest metalfolk eller punkere som kjøper Okkultokrati der? Veldig mye forskjellig. Ja. Unge og gamle, kvinner og menn. Veldig vanskelig å sette i bås. Men jeg vet at du litt nervøs, Paul, for hvordan metalheads vil ta imot en platt her. Ja, nei, nervøs. Som jeg sa i seg, samtlige skiver jeg har vært med på har vært i den posisjonen som jeg fortsatt er i, eller sånn de fortsatt er i, at man vet ikke hvor man liksom havner da. Og det helt tilfeldig. Altså, når første skiva kom, så var vi sånn, da var vi helt lost. Da, hvor skulle det her? Og så havna det vel kanskje en sånn metal-greie i Norge, og så har det liksom blitt litt greia. Så nå slåss vi med nebb og klør for å komme oss ut av det. Og så hvis vi havner for dypt inn i punk-gjørma til neste skive, så... Ja, ikke sant? For det vil jo heller ikke. Det her er jo bare... Nei, jeg vet ikke. Dere er en del av Black Hole Crew, sammen med Haust og Dark Times, blant annet. Hva skiller dere fra andre band eller andre miljøer? Hele den gjengen? At vi ikke går sammen på fylla med resten av Rock Oslo. Hvorfor går resten av Rock Oslo på fylla sammen? Ja, det virker sånn noen ganger, at alle kjenner alle og sånne ting. Ja. Det kan være fordeler og ulemper med det. Jeg tror ofte at god musikk ikke nødvendigvis kommer ut av kameraderi og... Og vi selv drar ikke nødvendigvis på fylla hver helg heller sammen. Vi er veldig seriøse. Så det er veldig sånn... Duelt. Ja. Men er dere et miljø for dere selv, eller er dere en del av en Oslo-scene, som man gjerne snakker om? Vi er veldig for oss selv. Ja. Det føler jeg man alltid har vært også, sånn siden... Jeg vet ikke om vi bare er sånn blyge folk, men... Jeg vet ikke. Man har liksom aldri strakt ut en hånd, og så har man bare blitt der man har vært hele tiden siden man flyttet hit. Litt sånn... Ikke stakkarslig for seg selv, men liksom litt ønskelig for seg selv at man kan jobbe, ikke bli så påvirket av forskjellige miljøer, jeg vet ikke. Og det, for musikken er resultatet av det, ja, at sånn, man har ingen å please, man lager det man vil, og så fuck off. Ja, Oslo har jo den dimensjonen at det både er en stor by og ganske lite sted. Man kan være litt anonym, men samtidig så... Vet jo alle hvem alle er. Så hvis man streber etter litt å være på alene og gjøre noe eget, så er det jo det er vanskelig. Men blir man litt trassig? Ja, men det tror jeg er bra. I forhold til andre miljøer, at man får lyst til å erte det etablerte hardcore-miljøet, for eksempel? Ja. Det er alt for lett, da. Det skal ikke sparke folk som er nede, på en måte. Nei, man kan bli trassig, ja. Man kan bli liksom tidlig bitter, og... Men jeg tror det er sånn fuel for alt du gjør, da. Og man må ha noe, siden det ikke er noe sånn obvious liksom fights eller kniving mellom band eller folk i Norge, siden det er veldig mye sånn holde hender og backe hverandre. Så hva skal man liksom feede av, da? Av sånn positiv energi? Man kan jo ikke det, man må tenke negativt, og så må man... Begynne å hate masse band, og så tenker man, jeg skal faen meg lage en bedre skive enn de. Og så gjør man det. Og dere har mulighet nå. Hvilke band hater dere? Det trengs jo alltid sånn korrektiv av en større helhet til en sånn Paul McCartney-skolesyken som herjer i Norge. Litt sånn som forfattere som går på skrivelinja i Bø. Ikke nødvendigvis at det blir en bra litteratur av det. Det blir ikke nødvendigvis. Nei, så det blir Vikenes. Gikk han der? Han gjorde det. Dere skal spille en del fremover. Neste konsert er nå på fredagen. Korrekt? Stemmer. På Sentrum Scene. Ja, det er breialt. Ja, hva skjer der? Der er det en litt sånn støttekontaktordning. Turbonegger har strakt ut en hånd og spurt om vi ville spille. Så har vi vært skamløse nok til å takke ja. Dere tok hånda? Ja. Ja. Gjorde det. Hvor stas er det fra etter? Klam hånd. Nei, det er gøy det. Det er ikke feil. Nei. Er dere Turbonegger-fans, eller er de egentlig et av bandene dere hater? Neida. Nei. Jeg husker jeg var Turbo-fan.
mange år siden, ja. Ja, ditto. Ja. De har gjort mye drit nå i siste, men... Det er både, som Webern sa, det er spillet på turbundinger, det er både jævlig kult og jævlig harrig. Lykke til i hvert fall, og Kultokrati, takk for besøket. Takk, takk. Spillelister, anmeldelser, videoreportasjer og sladder. NRK.no, Lydverket.